Vi utfører drektighetskontroll for å oppdage tomme, eventuelt omløpspurker, så tidlig som mulig. Det for å kunne få utrangert, eventuelt bedekke de opp i neste pulje. Og for å unngå unødige tomdager og unødig fôrforbruk. Jo raskere du oppdager tomme purker, jo bedre mulighet har du for å få supplert med for eksempel innkjøpte purker. Har vi for mange drektige purker i pulja, så må vi utrangere i forhold til hvor mange fødebinger vi har. Og da utrangerer vi på forskjellige kriterier. Det kan være antall kull på purke, det kan være hold, eventuelt andre skavanker. Vi utfører omløpskontroll på 3 og ca. 6 uker etter inseminering. Og da gjør vi det fra 18 til 4-25 dager etter inseminering. Ved omløpskontroll så observerer vi brunstadferd. Det kan være lyder, det kan være ringing, det kan være at vulva blir rød og litt oppsvulva. Det kan være en stor fordel å bruke råne. De som er i omløp vil da vise interesse for rånen. Men når det gjelder sånn omløpskontroll etter 3 uker, så følger vi jo litt med på det, men det er ikke noen nitidig kontroll. Jeg bare merker meg det hvis det er noen som rir og lager spektakel, så sett for en rød strek på ryggen da. Eller så er nok de fleste kanskje her som ryker i drektighetskontroll. Det er to vanlige metoder for drektighetskontroll. Det ene er å bruke lytteapparat, altså en doppler, der vi lytter på hovedpulsåra til livmor. Og så har vi skanner der vi da kan se fosterblærene. Ved bruk av doppler så må vi prøve å unngå 3 og 6 uker etter inseminering, fordi lyden fra hovedpulsåra til livmora lyder omtrent likt om purke er i brunst eller om hun er drektig. Ved bruk av skanner så kan vi se fosterblærer fra 3 uker, enten vi bruker lytteapparat eller skanner, så får vi det sikreste resultatet om vi tester ifra ca. 4 uker etter inseminering. Da søker vi i svangen her, og vi beveger sonden over et større område. Normalt så vil du se dem en gang. Er de drektige, så vil du stort sett se dem umiddelbart. Som her. Det er et fint bilde. Da ser vi de mørke områdene her er befruktet egg. Når det gjelder drektighetskontroll, så bruker jeg sånn dopplerapparat og lytter. Og da finner vi jo dem som eventuelt ikke er drektige. Alle, hvis det skulle være en gammel purke som ikke er drektig, så går det rett på slakteri. Ungpurker, de får prøve en gang til. Det er stort sett sånn som vi håndterer det. Det er litt mye støy når purkene ler på seg. Derfor så pleier jeg også å ha dem inne i båsen. Og tar ut purka på høyre siden etter hvert, og så er jeg i sidebåsen og lytter. Da står det mer rolig. Det er veldig slitsomt med støyen når purka flytter på seg. Her hørte vi blodstrømmen godt, og purka står mer rolig når hun står på båsen.